En og en gjennom her. Takk. Hva sa han om den kaka? Kom igjen, noe må du jo få til. Ta og silex nå, og så stram opp magen, så kommer. Sånn, ta er bra, noe fikk du også til. Ta med ro. Da er jeg kun skritt her. 17 000 steg. Og jeg har satt på et fly i hele dag. Jeg har funnet ut. Push-ups, ta gås og steg. Og jeg skal si deg, 15 000 natter her, ta push-ups. Ja. Rett da, men hummus tar sjokolade. Ta ikke med. Ta ikke med. Står du her og anklager meg for å spille sjokolade, slapp på meg. Jeg tar 380 kneler, og du klager meg på det. Hæ? Ta. Den dagen du får det ta kan du snakke. Før det har ikke du noe du skulle sagt. Sånn skulle jeg skrevet.